God fredag og velkommen til Riksotto Direkte. I kveld så skal vi til Biri travbane med Mjøsa Spredd som byr på bra forhold, ser vi. 8 grader I lufta og det ser ut som det fine baneforhold, men de siste rapportene skal vi selvfølgelig få da vi går på sendingen her 17.45. Nå aller først litt tips. Jeg skal by på 2 banker I omgangen. Den første kommer I V65-2, nummer 4 Quantum Tile, som har radet opp med seire kun et nederlag så langt I karrieren. Sist på Momarken så var det full kontroll til slutt. Hoppet til Christian Malmin, skvetter unna den siste biten, har fått et bra startspor, møter for så vidt enkel motstand og bør ha en toppmulighet til å vinne den andre avdelingen. Banker nummer 2, den kommer I V65-4. Nummer 4, Hørs, fikk en fortjent seier sist på Bjerke etter å ha gått en del gode løp og vært litt uheldig. Full kontroll til slutt. Vi ser det rittmester Hill som forsøker å utfordre, men det full kontroll for Osbjørn Tengsareid og Hørs. Går og slår sammen litt til slutt her, men det så vel kanskje litt verre ut enn det egentlig var. Osbjørn Tengsareid hadde godt tak I Hørs og støt inn til seier. Har et bra startspår. Jeg tror nummer 4 Hørs kommer til å ende opp I tet. Han hadde jo sprintet veldig raskt I den siste starten dersom han ikke hadde galoppert på oppløpet, så distansen skal også passe bra for 4 Hørs. Hvis vi går til den femte avdelingen, så tror jeg det skal stå mellom 3 hester der. Nummer 1 Noble Tile. Vi har nummer 5 Explosive Flory og V6 Donato Fresel. 6 Donato Fresel gikk egentlig et bra løp på Jarlsberg sist. Fikk voldsom press av en strålende opplagt oss, og rundt igjen så slapp Ola Mikkelbore til Frode Hamre. Gjør et bra løp etterpå, holder god fart og blir nummer 2. Det ble en voldsom innledning på dette løpet her, så jeg synes nummer 6 Donato Fresel fullførte fint. Nummer 1 Noble Tile, veldig på vei oppover formessig, står I et bra startspor, og det vel ikke helt utenkelig at hesten muligens kan holde teten her, selv om 4 Evillian Valley og 5 Explosive Flory veldig kjapp ut den første biten. 5 Explosive Flory har de jo vært glade I å kjøre I rygg med over 2100 meter, så det mulig at det kan bli sånn at det 6 Donato Fresel som etter hvert for å overta teten. Men uansett, disse 3 synes det skiller seg klart ut, så vi spiller hestene 1, 5 og 6. Vi nødt til å ha et objekt I omgangen, og det sparte helt til finalen. Jeg liker nummer 4 Bragevin. Jeg synes han har gjort mange gode løp I lang tid mot tøff konkurranse. V75 løp sist på Biri. Da var Viljar som vinner dette løpet etter galopp. Vi ser at Bragevin kommer lengst ut I banen med en bra avslutning. Gikk også veldig fint I den nest siste starten, og her står han jo da 20 meter foran Vildstolen som kommer tilbake etter å ha vært I Sverige I ganske lang tid. Nummer 10, Stensvik Martin, 40 meter tillegg på Bragevin, så det kan bli tøft, og jeg synes 8,4% på 4 Bragevin absolutt spillbart, så skal man heller ikke helt regne vekk strekhestene 1 Malala og 3 Alm Norinda. Det som regel vanskelig å hente tillegg I slike løp. Som nevnt så starter vi sendingen her fra klokken 17.45, og når det gjelder spillet denne fredagen så må bongene være levert før klokken 18.45.